dem vei ut herfra. Hva ble tatt for? Jeg er en lommetyv, og jeg klarte å stjele fra feil mann. Jeg har prøvd i mange år. Hæ? Jeg behøver med disse leverfrosta. Sånn. Du slipper aldri unna. Jeg skal torturere dere. Jeg skal gjøre de verste eksperimentene med dere. Jeg skal ta deg. Hva? Nå er det snart dere sin tur. Jeg skal forvandle dere til flygende røykesmørbrød! Trondheim, jeg tror den der porten er løs. Nei, den er bra den. Takk for at du ser fra. Nei, ikke noe. Vi kommer oss aldri ut herfra. Ikke det. Ja, den er åpen! Hva skal jeg gjøre de drittungene om til hva det er? Jo, men de gjør jo ikke det!